Nå står jeg utenfor Åsane stadion her borte. Treffer en barndomskamerat til meg som heter Helge Leganger. Vi vokste opp sammen i Flaktetren og gikk 10 år på skole sammen. Hva gjør du på her ute? Nei, jeg skal bort og se på Åsane Brann. Kan, altså, nå er det sånn at Åsane har et budsjett på, i 2020 på 18 millioner og Brann på over 100. Har de en sjans? Ja da, de har en sjans. De spiller i Obos-liga og Åsane. De har vist at de klarer å prestere der. Ja. Hvem tror du, håper du vinner? Selvfølgelig Åsane. Jeg er Åsane-gutt. En annen ting. Hva synes du om anlegget her ute? Jeg synes at det er et kjempeanlegg. Jeg har liksom ikke sett det helt fra innsiden. Men det de har gjort her, det er jo en kjempe suksess, vil jeg tro, etter hvert. Ja, hva, dette i forhold til når vi vokste opp og spilte inne på Flaktved på Monsamarken der, hva synes du? En helt annen verden. Ja, det er jo jeg helt enig med deg i. Sånn ellers, du spilte jo litt av en fotball selv. Du var i hvert fall en mye bedre fotballspiller enn det jeg var. Interesserer du deg mye for fotball? Ja da, jeg interesserer meg masse for fotball. Det er nesten ikke kamp jeg går glipp av på alle disse kanalene jeg har hjemme. Ja, i ungdommen kalte vi det for Keegan. Er det noen spesiell grunn til det? Jeg var vel kanskje god den gangen. Ja, og holdt med? Jeg holdt med Liverpool. Jeg har forstått på fotballsupportere. Det endrer seg ikke, ikke sant? Nei. Hva tanker har du for Åsane sånn fremover, Helge, hvis du gjerne ser sånn, sånn opp mot det som var der når vi var ung? Har du noen drømmer for ungdommen som vokser opp i Åsane i dag? Ja, jeg håper det at de som er interessert i fotball tar den veien, og de som har andre interesser velger de sunne interessene og tar den veien. Ja. Jeg ønsker deg lykke til på kampen i dag. Dette tror jeg blir utrolig gøyt. Ja da, det skal bli kjekt å bivåne denne kampen her. Takk for praten. Jo da.